100 år siden så var det en organisasjon som het Ny Jord som ga ut diplomer for nydyrking, og det en som skal ha diplom, så det vel deg. Tror du det? Ja, det ser sånn ut rundt på arealene her. Ja, men det mye bløtere og fin. Fortell litt om denne eiendommen vi driver og kjører på her nå. Dette en eiendom som heter for Finnsås. Det har vært jord- og skogbruksskole i ca. 100 år, og så ja, for rundt 7-8 år siden så ble eiendommen lagt ut for salg, så var vi heldige og fikk kjøpt den, og så har vi nå herja videre, så vi har dyrka rundt 400 mål opp her. Så har vi vernet 1100 dekar frivillig vern fra skogen, for det en veldig sånn spesiell kalkgrunn her, orkide. Mykje orkideer som vokser. Og så har vi fått regulert et høttfelt opp her, så det er liksom vært i full fart da, kan jeg si. Da har det blitt litt gang på denne eiendommen. Det begynner å bli i hvert fall. Det er jo en litt artig historie da, for det var en av de gamle lærerne oppe her som spurte faren min i sitt tid om jeg lurer på hvordan det gikk med raseringen av Finnsås-eiendommen. Men da fikk han til svar at den var jo rasert allerede 100 år fra før, så vi bare fortsatte på jobben. Nei, det har vært veldig bra, synes vi. Det var litt dyrkamark her fra før også, så det begynner å bli bra med areal oppe her. Det var ca. 200 dekar med dyrkajord da vi kom hit. Noe av det var mye som var gjengrodd og dårlige kanter, så vi sikkert redyrket sikkert 10 mål av det, ja. Gjorde vi. Nei, altså totalt så har vi fått det 600 her nå, pluss det som hører til heimgården. Ja, dere er jo ikke fra dette bruket her, men fortell litt om heimgården og dens drift. Heimgården har jo vært et tradisjonelt melkbruk egentlig i tredje generasjon nå. Eller i fjerde generasjon, faktisk. Femte generasjon, jeg har ikke helt... Det har i hvert fall melk. Så, ja, det er båsfjes på 70-tallet og løsdrift på 2000, og så bygde vi igjen for en par år siden, så nå har vi rundt 70 kyr, pluss minus. Så det er... Totalt sett så driver vi vel rundt 1300 mål, og litt over halvparten gras og resten korn. Og da du gikk ut som grønnerhus på Mære, så var du fast bestemt på å overta hjemgården, men du fant på litt annet i mellomtiden. Ja, jeg ville være litt blå, så det ble en runde til Oslo for å prøve å lære litt. Jeg tror ikke vi lærte så mye, men og det er greit å komme hjemme til å kjenne at det var godt å bo i Snåsa, vil jeg si. Hva er det for noe utdanning du tok, og hvor er det du havna med den? Det tok sånn siviløkonomutdanning da. Og så jobbet jeg litt i bank, og så har jeg jobbet i et investeringsselskap i havbruksnæringen. Ja, så med det utgangspunktet så har det resultatet at vi har i lag med en kompis da, så har vi drevet et sånn mini-investeringsselskap i sjømatnæringen selv de siste 6-7 årene. Så vi er engasjert i fiskefrau og software i havbruksnæringen, og bygger vi jeg er med å bygge et postmarkedanlegg på Træna, der Aker har investert lag med oss. Så det er borte mye rart da, men det er jævlig artig. Og dette kombinerer du med mjølkeku og kjøre traktor? Ja, det kjennes ut som avveksling alt man holder på med. Det er ferie å sette seg i bilen og kjøre fra Snåsa. Det føles ut som ferie å sette seg i bilen og kjøre hjem til Snåsa. Og det, hvis ikke man har tenkt det, så har man ikke fått det veldig på mer eller ikke. Og så er jo en tålmodig familie rundt det her da, selvsagt. Ja, og så er det litt ekstra arbeidskraft på gården også, du har leid inn. Ja, da vi fra i høst så har vi hatt, eller vi har hatt arbeidshjelp de siste 4 årene da. Men fra i høst så har vi hatt en Marvin da, i fast stilling. Så det fungerer kjempebra. Med disse engasjementene i fiskenæringen så medfølger du en del styrarbeid og oppfølging da, og sånn... Hvordan er det du håndterer dette når du har en sånn travel hverdag? Det er peltor, vet du. Det går ca. et sett med batteri hver dag. Det er ganske mye. Nei, ikke så mye, men det er søren ikke langt omme, nei. Du hadde en uttalelse her om at du kunne godt bidra hvis... Alt kan jeg bidra på for å bruke peltoren. Nei, jeg setter ikke noe mye på kontoret, det gjør jeg ikke, altså. Det er mobilen og peltoren som styrer hver dag. Et annet verv du ikke har nevnt hittil, da, det er jo mer innenfor landbruksnæringen. Fortell hvordan du havnet der.
Nei, vi har nettopp kommet inn I konsernstyret I Nortura da. Har vel egentlig aldri vært en sånn veldig aktiv sånn på lokalt plan, men kom det en telefon fra valgkomiteen I vinter, de ville ha inn en blåruss og grønnruss, som vi forstod, som har vært ute I krigen før da. Så jeg synes det høres litt spennende ut, så derfor takket jeg nå ja. Årsmøte verdt meg, så da hadde vi første styremøte her I vekka faktisk I Oslo. Vi ønsker nå å bidra til at vi kan opprettholde det samvirske opplegget som vi holder på med, så da det jo artig å kunne bidra, og så det litt artig når man har erfaring fra en annen næring, og da kunne faktisk ta med seg det over på landbruksnæringen, og så at vi kan få til å utvikle oss fremover, så vi kan møte fremtiden. Hva det du får ut av det, eller hva det som givende for din del å være så engasjert? Nei, det jo rett og slett for å... bare bidra til at vi faktisk kan opprettholde samvirkene våre videre. Og da... må vi jo være knallhard på drift, knallhard på kostnader. Og ikke minst være de fremtidsmulighetene som gjør at vi overlever om 5, 10 og 15 år. Ikke bare på kort sikt. Så vi var innom, så gikk du landbruksskolen på Mære, og da var du fast innstilt på at du skulle bli bonde. Hvorfor? Nei, det var jeg vokste opp med. Jeg tror ikke fra jeg var liten, så hadde jeg litt godt glipp av ei ånd. Så selv om jeg alltid jobbet bort, så har jeg bestandig vært hjemme I både våre ånd og slått da. Det livet, rett og slett. Og så det artig da. Det går jo å få etter hvis du orsker arbeid. Det blir nok timer I året. Nok timer, og ikke minst prøve å være smart med kostnaden din. Og det jo mange måter å drive jordsbruket på, men vår motivasjon I hvert fall det jo å tilrettelegge arbeidsskalaen sånn at du greier å produsere mest mulig dekningsbidrag på kortest mulig tid. Så enkelt det. Og for den som ikke har skjønt det, da blir det vanskelig. Tenker jeg. Og da handler det om at du må kjøre sånn som nå, da. Er jeg finere, så kan du ikke ligge og holde på med en annen ting. Du må slippe resten. Rett før du kom nå, så kastet jeg vekk et annet møte som vi skulle hatt. Det passer ikke. Vi setter jo her. På en søndag. På en søndag. Viktig bidragsyter til effektivitet, da. Det jo maskiner og ta I bruk ny teknologi. Hvilke tanker har du gjort der rundt modernisering av maskinpark og den biten? Nei, egentlig så sånn som tida har vært siste, opplever for min, I hvert fall de siste 5-10 årene, så har værvind, altså vi driver mer og mer areal, og så værvinduene kortere og kortere. Så filosofien til oss har vært å sikre at vi har nok og stor kapasitet til å kjøre på de få dagene du har. Altså for å ta graset sin del, jeg har jo I klasselin fra dere, sant? Så sånn som nå da, så kan vi jo ta 3-4 undermål I døgnet. Jeg leier jo, det eneste jeg har sett vekk, det pressing da. Men da leier jeg en entreprenør oppe her som holdt på I 20-40 år, og han dukker opp med to presser, så da kan vi jo ligge til. Treffer hun etter to dager, da, sant? Så har vi tatt førstlåten. Vi kjører et treslåtssystem. Og det jo ikke noe arbeid med lenger, sant? Før når du holdt på å bale, sant? Så holdt på kanskje 14 dager med 200 mål, og skulle gjøre alt selv, og ei press, og ble alle ferdig. Alle sur for at du ikke var med på familie og hele skiten, sant? Men nå har vi mulighet til å trykke oss ferdig og komme oss videre. Det jo filosofien. Og det egentlig litt det samme med ånda I forhold til såmaskiner, nå at du kan jobbe mer med forenklet arbeid, da. Få til å kjøre fortere og bedre resultat på samme mindre tid. Det vel hovedfilosofien. Og det resultatet at du sitter med relativt mye moderne maskiner, både på traktor- og redskapssida? Jeg har jo gener fra en far da, som var meget interessert I kjørtid. Så ja. Men det var kanskje mest traktor, og jeg har tatt det mer på utstyrssiden, vil jeg kanskje påstå. Og bak oss her har vi en Pronto. Det
Den jo den siste utgaven. Hva var bakgrunnen for det valget? Nei, jeg sa til meg selv, jeg begynte den nydekningsprosjektet, at den dagen jeg ferdig med, så skal jeg kjøpe meg pronto. Og nå jeg har jeg bare 20 mål igjen, så jeg tenkte at nå har jeg fått vekk røtteren og steinene, og så nå tørs jeg. Det var en sånn kostbar maskin bak meg. Jeg kjørte Tume før da, så det fungerte kjempebra det, men jeg hadde lyst på en sånn her. Nå får vi se om det kommer opp nå av jorda. Hvilke egenskaper er det du setter pris på ved Brompton? Nei, det vet jeg. Altså, vi har jo, uten sammenligning, men en bøkken har vi jo haft noen år. Det er sånn luftassistert. Det er fryktelig enkelt og lett å ta dreieprøver og kjøre i gang. Og så er det at du har tanken mett på, så du får ut og følger med maskinen helt bak. Motsetning til maskinen med kassen, så det skjer noen ting. Livredd for hva du rygger på. Ikke at du skal rygge så mye, men det skjer jo. Også det at du har det i skålerekka. Du får, spesielt når du harver sånn som vi har gjort her, da, så får du lufta jorda en vennighet til før i såfrø blir lagt. Da. Enkel, lett og oversiktlig maskin. Hvordan har det vært å komme i gang og kjøre og stille inn? Nei, det høres sikkert ut som at jeg har kjøpt og betalt nå, men det har jo gått kjempebra. Sendte jo med to stykker Jerpstad fra Namdalseid, så de har jo både skrudd og kjørt sånn maskin før. Det var jo kjempehjelp å få, rett og slett. Og hva er det for noe forarbeid du har gjort på dette jordet før du nå kommer med sånn maskin? Her har vi kjørt med en sånn Multiva Stubbar Super XL, hva heter det? Det har vi faktisk hatt i... Jeg tror det sjette sesongen vi kjører, når vi kjøpte brukt fra AK på Gjøvik. En på Gjøvik som ikke ville ha for å dra opp for mye stein. Men det har ikke vært noe problem her da. Og jeg skal skryte litt av Arva da. Og det er at den har vi stort sett kjørt rett etter at bulldozeren har vært ferdig. I seks sesonger og dyrket 400 mål. Jeg har skiftet tre harvtinner. Jeg skjønner ikke at det går an. Det tøler jo alt. Så der er den finnen som er laget i maskinen, ja, men ikke dum altså. Det er helt utrolig. Det er jo utover å drive med nybrott, så gjør den et fint arbeid i jorda. Eller? Ja, i tillegg. Bare å kjøre fra mer. Ja. Men det, du kan godt se at det er dyrkings. Veldig bra dyrkingsarv. Ja. Og den kjører du? Og så er det fin, for det er så stor tinnavstand på. Så at selv om du kjører et nyland for å horve opp røtter, så blir de ikke med. De sklir gjennom. Og den harva, den kjører du en tur, sånn som du har gjort her, og så er det rett i også? Ja. Det er jo veldig effektivt, da. For den jorda her, den er så godt som steinfri? Ja. Ja, på alt det vi har dyrket, så er det kanskje 2-3 mål vi har plukket stein på. Altså, det er det veldig sånn kuppel, liksom. Og altså, selve nydyrkingsarbeidet, hvordan har dere egentlig gjort det, sånn rent fysisk? Nei, da... Det er jo litt far min, sier jeg, men han hadde noe kjennskap til en sånn bulldozer-kall fra Steinkjær, da, som har holdt på med det her i 40 år. Så han kom, og han kjørte. Det som var bra med den Trond Fjær etter den, da, han kjørte jo stort sett når det var daglig, da. Så noen ganger kunne det bli skikkelig idrett. Det skjer jo ingenting, men det var jo fordi at han har gjort det før, kan du si. Så han har jo stort sett kjørt alt når det blir tørt og fint der, og da har vi jo berget mer eller mindre all matjorda, da. Rev stubbene, og så kjørte vekk lassene etter hvert som det tørka. Så da røy jo matjorda til også. Så når han var ferdig da, så hadde vi en runde både med skjær og slådd og bare for å gjøre klart for Rådalsjur, da. Og det... Jeg var jo to sykker som har holdt på i 40 år. Frigård fra Stjørdalen. Så de kom da med en sånn 50 år gammel traktor med Rådalsjur på dørska alt der. Skruva sikkert like mye traktor som de lander rør, men det er jo ikke så nøye de gjorde det skikkelig. Det er nesten ikke vært i reparasjonen etter dem, altså.
Så vi har lagt over 5 mil med, vi har tatt litt sjanser, vi har lagt over 5 mil med filtrør oppe her da. Så jeg håper det står seg. Men det er godt bra til nå. Hvilken kostnad det du regner da til slutt på dette prosjektet? Nei, vi kom med ganske bra ut av det, for bulldozeren brukte med 1,5 og 2,5 timer per dekar. Litt avhengig i snitt da. Og så kostet jeg rundt 4000 per dekar ferdig drenert. Så altså med litt åpen da, så er det 7-8000 per dekar. Så det får du ikke til mange plasser, vet du. Og så noen få timer med noe plukking av greier. Nei, det var gratis. Det var jo som gjorde selv. Det var så artig, vet du, at det kostet ut noe. Jeg har en kompis på Verdal, vet du. Hvis han skal spre frø selv, så koster det ca. 20.000 kroner timen. Men hvis han får kjøre gravmaskinen sin, selv, da er det bare 10 kroner timen sist, tror jeg. Det sånn han lærte på Blårudskolen, det da. Ja, men han er Blårud, han, ja. Og bonde. Så det akkurat hva du interessert i. Nei, ja, selvfølgelig, det har vært mye arbeid, men vi har legget en del en stenplukker, bare vi tørt nok i stenplukkeren, en sånn kiwi-pekka. Som vi har legget igjen, som vi plukket for oss da. Den tar røtteren fint, den. Når vi omsider fanget de første par årene da, så får vi og sprang og plukket for han med traktor, men det ble lei det da, kunne vi se. I tillegg til å dyrke opp mye på denne eiendommen, så har du satt opp en gjødselkomin også. Ja. Hvorfor? Det er enkelt og greit, for vi har Fyasheim har vi rundt 500 kubikk, eller 2 måneder lagerkapasitet, da. Så vi tømmer den andre hver måned, eller i Hatlinghus, eller sånn 32 kubikk semi, som tømmer. Og det poenget med det er jo å få alt ut dit det skal brukes på våren, da. Så leie et firma som heter Drit og Dra. De driver med slangespring. De er veldig gode på å legge ut slanger, og få ut frøen. Så de var her i går og førre, da. Så de har ut over 3000 kubikk på litt over et døgn. Så det heftet ikke. Så samtidig som de gjorde det, så fikk vi kjørt etter med plog og arv. Så vi, alt var jo, jeg tror vi nedmålet over 300 mål nå på litt over et døgn. Hva gjør som kjører dere da på målet? Jeg har kjørt fra 3 til 6 tonn på målet. Men dette utstyret er vi blandet som nitrogenkonsentrat da. Så vi kjører jo 10-15 kilo med fullgjøsel da, tatt da. Kun for å ha noe mer i lamme, da. Jeg har ikke reknet hvor mye nitrogen, men jeg har jo sett opp en gjødselplan, vet du, som jeg prøver å følge. Det stemmer nå, som regel. Ja, hva er det du er ute og sår i her i dag, da? Nå er det rødhete. Det har egentlig vært godt. Det er jo en 6-rad-sort. Som er ikke alt for sent, men har gitt god avling. Så jeg har hatt den fjerde året i kjøren, tror jeg. Hvordan ellers ser vekstplanen ut? Da har jeg for første år i år, jeg skal ha haga på en del, noe av de nylandene som ikke har prestert godt nok, så det prøver vi det. Og så har jeg 140 mål med østkvet til Hakstad, som jeg sådde i fjordest. Den har klart seg? Ja, det så ikke sånn ut før, men det ser ut bedre nå. Det kan jo enda gå bra, vet du. I verste fall. Nei, jeg tror ikke vi trenger å så opp, nei. Vi har jo hyllet på tredje sesongen, jeg prøver dere å huske dette da. Du har noen kollegaer i Grong og Overhalla som bor litt lenger nord, men ellers er vel dette noe av den nordligste korndyrkingen av større skala vi har i landet? Ja, det er vel egentlig det, ja. Jeg tror vi de som også er vel over 10-12 000 dekar med korn, tror jeg. Så det er et bra miljø? Det er et bra miljø. Vi har jo enkelte som er ekstremt fint. Anja Nabba, vi har begynt å dyrke sånn presskragafrø i fjor. Da er jeg med, jeg lagde med gjengen sørafer, så det er litt tøft da. Så nei, så er det litt artig, vi pusher jo litt hvordan gjør det da, vet du. Og så er det greit å ha noen å spørre. Om tips og triks. Hele veien. Nei, så er det bra miljø for korn, ja. Absolutt. Vi bruker jo mye rådgivere i NLR og faggrupper og prøver å lære litt der også. Hva er oppskriften din på en solid avling? Hæ, det skal jeg si der. Tørs å vente lenge nok på å begynne i jorda.
Ja, og kjør når det forholdet da. Kan ikke vente. Nå bare holde på. Du skriver vel 14. mai i dag, og da vanlig tidspunkt for deg å være i gang på vår hånda, eller? Nei, det, ja, det, jeg vil si at det veldig normalt i år, egentlig. Norsk enn tidligere er skjent. Vi har jo vært ferdig på april, faktisk. Jeg har jo sådd kjærtorsdagen et år, da. Ikke så langt. 5 år, tror jeg. Og når tar du sikte på å være ferdig? Nei, det kommer kanskje regn på tirsdagen nå, men mot helga, kanskje. Jeg trenger jo 2 skikkelig hele dager til med såing, så jeg har gjort det. Men nygrøfta og nydyrka jord, da, hva, så må det kanskje noe kalking til, eller hvordan dine strategier rundt pH? Ja, vi prøver å ligge på en pH 6,2 pluss, i hvert fall både på kønn og på grass. Så der har vi, i år har vi faktisk kjøpt oss kalkvogn, 3 kompiser. For å... Det har vært noen kostnader som har gått til himmels der, og så er det noen brudd lokalt i nærheten her som gjorde at vi... Jeg tror ikke vi bruker 1 eller 2 år eller på å betale ned rungene, så... Det blir sånn når du har monopolista i laget, hvis du skjønner. Det er jo relativt flate arealer. Forklar litt hvordan dreneringssystemet er lagt opp her. Systematisk på 6-7 meter. 2-toms rør, filtrør. Og så 4-toms sugere, der det ikke går rett ut. Jeg prøver å lage mest mulig rett ut i åpenkanalen. At det er lett å komme til å følge med og se at det funker. Skal du noe spyd, så er det bare å kjøre bort kanalen og stappe inn i stedet for at du slipper å ha grammaskinen går jo. Så det har vært et triks, da, hvis du skal se det. Det er bra med vilt i området her i Snåsa. Du har gjort noen preventive tiltak for å bevare fôret ditt. Ja, vi kjører rundball, altså vi... Gjennom sommeren utover høsten så kjører vi når vi er hjemme etter behov, da, men så... Vi kommer til oktober-november, du får fryse opp de første rundene, og så bruker vi å ta en sånn dugna på å kjøre hjem absolutt alle ballene hjem til gården, da, for vi plages med elg da, som går på. Tar høl og begynner å ete. Så det... I gjerne hver den strategien, og så er det noen nabo, de kjøper jo sånn byggeplassgitter, jeg heter, for å holde den unna, da. Men det er et problem som vi har vært i over 20 år oppe her, tror jeg. Ja, men når du dyrker en frodig, flott høstveitåker, så er vel den litt utsatt også? Nei, ja, det er egentlig berget ganske bra. Det er kanskje vel der hageren, egentlig, eller havra, for å få den til å bli skikkelig. Der er mer beitepress fra elgen. Du har gått all inn i landbruket og i andre næringer også. Hva er dine beste tips til andre som skal inn i denne næringen? Nei, det er å fokusere på det du kan gjøre noe med. Skru hauet sånn at du må være fornøyd med det du rekker å gjøre hver dag, og ikke det du ikke rekker å gjøre. Da har du gått med deg selv. Så er det sånn at du finner et miljø der at folk er utviklingsorientert, og ikke beveger deg inn i de miljøene som har tenkt å slutte. For det er miljøet rundt deg, og som gjør deg positiv og motivert til å holde på med inn i næringen. Og så må du selvfølgelig bruke kalkulatoren, som i ellers i vanlig næringsliv man må gjøre. Du er jo i praksis en bedriftsleder etter hvert. Og da er jeg jævla mye du skal kan, og da må du også greie å fokusere på hvilke oppgaver skal du gjøre selv, og hvilke oppgaver skal du lette andre for å gjøre for deg. Det er også viktig. Så må du jo strukturert. Ja, den gamle sjefen min i laksnæringen sa at struktur, kultur gir peng. Så hvis du har med det, så kommer du langt. Som og faen kan du hjelpe med. Gode tips. Ja, ja, synes du ikke det? Du ble så still nå. Lærte du noe? Så enkelt og så greit. Ja, ja, men. Så enkelt er det. Neida. Det ligger jo mye hardt arbeid bak de fleste gode bedrifter. Hvordan ser gårdsdrifta di ut om 10 år? Nei, jeg håper at du får være med på utviklingen. Kanskje bygde meg et melkfjøs oppi. Har du ikke akkurat bygd? Jo, men et sånt som jeg virkelig vil ha. Nå har jeg jo kombinert nytt og gammelt i førre runden, så... Det går egentlig mest på interessen for å... Ja, egentlig sikre enda bedre dyrevelferd og
ha et enda mer lettdrevet fjøs da. Jeg tror ikke jeg tror ikke det blir slutt på struktureringen. Man sier at man har fortsatt har store bruk, eller rad for store bruk I Norge, men det, om du har en eller to eller tre melkeroboter, tror jeg fortsatt vi bittesmå I europeisk sammenheng. Så. Jeg radde går den veien. Vi fortsatt nødt til å produsere mer på timene våre, så det jo det staten og regjeringen legger opp til for tiden, og så versker det som. Uansett hva vi ønsker politisk å beholde mindre aktører, så ja, det jo greit nok det, men da må du greie å produsere nok på timene dine. Og I kornproduksjon blir det større areal? Det jo litt... Det ikke så enkelt å få til noe mye større areal, da. Det ikke gitt at du blir mer effektiv til å drive mer jord, eller I hvert fall sånn som skiftene oppi her, så... Der tror jeg nok kanskje det viktigere å finne modeller fremover som ivaretar størrelse av arronderingen på skiftene enn kanskje det har vært gjort det nå. Jeg står sånn. Noe landbrukspolitikk inn I bildet? Det litt. Det finnes jo sånne digitale kart og greier, vet du, så nå kan man jo egentlig bestemme akkurat både på høydemeter og varmegrader og omkrets hvordan man skulle ha vært I. Vi får se hvordan politikken utvikler seg. Fortsatt god våren og lykke til videre. Tusen takk. Takk for besøket.